Cray Hardly der er et fortomsmateriale som først og fremst blir brukt til bitefortom. Den har en hard overflate og har også en veldig fin pakning som er lett å bruke når du er på sjøen. Du kan dra ut, klippe det du trenger, så slipper du at det blir krøll på lina når du er ferdig.